Halla folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Og i dag så er det 3. desember. Det betyr at det er første advent i jula. Så jeg tenkte i dag er det perfekt, vi lager adventmuffin. Jeg skulle gjerne tente et lilla lys for dere, men det har jeg ikke. Men, bare snur jeg meg litt rundt, så kan dere se utsikten skjer. Det er masse snø ute. Det er den videoen her spilt seg inn første dagen det snør skikkelig i Horten. Og sånn ser det ut nå. Det første du starter med er forhåndsvarme ovnen til 180 grader. Du trenger konditorfarve som er lilla. Jeg har ikke lilla, men rød og blå blir lilla. Så vi skal prøve å mekke vår egen lilla farve. Du trenger vaniljestang. Da kjøpte jeg den her. Den er veldig dyr. Koster 55 kroner eller noe. Melis. Philadelphia-ost. Pepperkaker. Kremfløte. 4 egg, eller egg. Sukker. Hvetemel. Og smør. Så det første vi skal gjøre er at vi skal dele vaniljestangen i to. Så må vi få den opp. Den ligger i sånn her rart beger-ish greier. Sikkert for at den skal holdes fersk da, men det var litt gøy. Skulle tro den var giftig. For den er litt sånn genialt. Uansett, tar vi hiver papir på si. Det du skal gjøre er at du skal dele vaniljestangen på to. Jeg har en sinnssykt stor kniv. Det er egentlig ikke meningen. Vi skal bare få en delt vaniljestangen sånn. På midten. Og her skal alle frøene skrapes ut. Dette er lenge siden jeg har gjort, altså. Fryktelig lenge siden jeg har gjort. Det er litt av tesje bruker jeg. Så bare prøver å skrape ut alle de frøene jeg får tak i. Altså det her. Det svarte der. Og så legger jeg det oppe i bollen her. Jeg får det ut i bollen der. Og det lille greiene der gir utrolig mye smak, selv om det ser lite ut. 300 gram sukker. Jeg tok det sånn liten bolle, men det skal vi ha oppi med vaniljefrøa. Det som er nå, at nå skal vi ha 200 gram smør oppi her, så kan det her røres sammen til en fin hvit masse. Smøret er dessverre ikke blaut nok, så jeg skal ta det bittelitt i mikroen. Det er ikke lenge, men bittelitt i mikroen. Sånn, det har begynt å smelte litt, men det regner jeg jo med. Tar vi det oppi med sukkeret. Og så skal det her røres sammen til en luftig masse som smørkrem. Men jeg kommer til å ta det på denne mixmasteren ish. Jeg har dessverre ikke K-krok enda som trengs for å lage smørkrem. Men det går seg til. Så da kommer jeg tilbake til dere når dette har blitt en fin, flott smørkrem. Så meningen nå er at du skal røre deg sammen fordi det blir en luftekonsistens. Dette er jo bedre enn ingenting, men jeg har dessverre ikke muligheten til å få det perfekt. For jeg har ikke riktig materiale som skal til for å røre det inn. Jeg vil heller ikke gjøre det for hånd, for det tar 50 år. Men den er i hvert fall blitt litt luftig. Jeg kan jo vise dere. Den er jo blitt litt luftig. Kunne vært luftigere. Så den er selvfølgelig mye mer bedre nå enn kompakt, da, riktig nok. Så vi tar sjanse på at det går greit. Det vi skal gjøre nå er at vi skal ha ett og ett egg oppi. Og så skal vi røre rundt for hver eneste egg vi putter oppi. Så vi kan starte med å ha ett egg først. Som jeg har sagt i andre tidligere videoer, så er jeg ikke så fan av å ha egget oppi, direkte oppi. Tilfellet skal være blod på det. Men jeg tar sjansen nå. Let's try. Da har jeg hatt alle egget oppi. Nå skal jeg vende forsiktig mel oppi blandingen med bakepulver. Så nå vil jeg heller gjøre det for hånd, siden det skal være forsiktig. Litt lite lys, litt dårlig lyssetting her, men jeg setter på mer lys. Vende 5 dl mel forsiktig inn. Jeg glemte forresten å nevne i oppskriften i sted også at vi skal ha bakepulver, men det skjønner dere sikkert nå når jeg sier det. Vi skal ha 3 teskjer med bakepulver. Tar jeg det opp i melet. 1, 2, 3. Og så rører jeg det inn i melen. Nå har jeg ventet ganske forsiktig, men det tøyer jeg ikke ta noe hardere, for nå har det begynt å bli ganske tørt. Så nå skal vi spe fløte oppi, og vi skal ha 3 dl kremfløte, og det her er 3 dl da. Så da er det bare spe forsiktig med hele, mens vi rører godt sammen da, riktig nok. Starter med litt og litt. Det blir en merkelig konsistens. Jeg skal innrømme at jeg aldri har laget muffins før. På den måten her. Og etter å ha rørt inn kremfløta, så ser deigen slik ut.
Men vi er ikke helt ferdige, for nå skal vi ha 1 dl med pepperkaker oppi. Det vil si at vi skal knuse pepperkakene og få 1 dl med bitene, og så skal vi røre det inn her. Jeg er ganske sta når det kommer til pepperkaker, så jeg kjøpte Bertil. Nå skal vi knuse det og få 1 dl med pepperkakesmuler. Så skal vi gjøre sånn her. Og da blir det ordentlig pepperkakesmuler da. Hvis ikke det her er perfect smuler, så vet ikke jeg, ass. Genialt tenkt. Skal vi se om det er 1 dl. Du får nesten ikke nærmere 1 dl, ass. Så skal vi ha pepperkakesmulene bare over sånn her. Spennende saker. Aldri smakt muffins med pepperkakesmuler. En liten morsom sak er at jeg egentlig ikke er så veldig glad i pepperkaker. Advent er jo lilla, og det her er jo lilla. Vi skal fordele eller røre den i mellomstore muffinsformer, står det. Men jeg tror det er mellomstore. Skal vi ha 20 former? Nå begynner det å bli mørkt ute også. Det mest logiske nå er at vi bruker en skje. Skal vi fordele dem utover her. Går vi heller over etterpå og putter til litt ekstra i dem. Jeg må ha 2 skjer, jeg kan ikke bruke bare 1. Jeg tror det her blir veldig bra, ja. Skal vi se her. Da har jeg fylt på muffinsene. Helt, og satt dem over på en sånn stekeplate. For nå skal de inn i ovnen. Men jeg fikk en sånn feeling at de der er større enn de der. Og de skal egentlig ikke stå så tett i tett heller, da, folkens. De skal egentlig få litt fri. Sånn at de kan blomstre ut på, for å si det på den måten. Vi kjører den inn i ovnen nå, og der skal stå mellom 15-20 minutter. Så skal vi avkjøle. Da tok jeg nettopp muffinsene ut av ovnen. Jeg regnet ikke med at de skulle bli så store, men det regnet egentlig med at de skulle sette seg fast i hverandre. Men det spiller jo ikke noen rolle, det. Oi, ikke rente på bakom der. Så lenge de ikke har rå, så er det greit. Nå skal vi lage glasuren til muffinsen. Mens den roer seg ned, holdt jeg på å si, kjøler seg ned. Det vi trenger er 300 gram naturell ost. Altså ost uten smak, sånn der kremost. Så da bruker jeg Philadelphia. Det er 200 gram i den her, så da skal jeg bruke 1,5 slik. Så skal vi ha 220 gram melis oppi her. Så skal dette da piskes rundt til det blir smørkremkonsistens. Etter en liten stund så vil det da se sånn ut. Litt luftig. Og kremete. Nå kommer det jeg har vært mest spent på da. Og det er at vi skal gjøre den her lilla. Som dere ser her. Så er det der. Dere ser rød pluss blå av lilla. Nå skal vi prøve å få til litt av lilla farver. Så nå har jeg rørt og rørt og rørt, og jeg får den ikke mer lilla enn den her. Altså, jeg har puttet en bytta på, puttet inn og puttet på, puttet i rød og blå. Dette er lilla farven vi får. Ligner egentlig ganske på lilla farven på bildet av de muffinsene jeg så på oppskriften til også. Sånn ser altså kremen ut nå. Jeg får den ikke mer lilla enn det der. Jeg har også kjølt den ned, så den har stått litt i kjøleskapet. For å bli litt tykkere. Skal vi putte kremen over i en sånn pose som det her. Jeg er fryktelig spent. Det lukter skikkelig krem hos denne greia. Jeg skal ikke si noe på det i hvert fall. Grisa er jo fryktelig bak der også. Den muffinsen har jo falt litt ut, men de har i hvert fall blitt nedkjølt de også. Skulle hatt litt større sånn... Jeg vet ikke helt det. Skulle hatt litt større rør. Dette var første forsøk. Vi prøver med et annet sånn rør vi. Det sies jo at de første forsøkene pleier ikke å bli noe bra, og jeg synes ikke det her ble noe bra. Jeg synes det ble litt mye, men vi prøver på med en ny ei. Nå har jeg også byttet greiene på den der her, så den er mye større. Åh, shit, når jeg klemte så kom det ut bak, det var ikke meningen. Skal jeg bare gjøre sånn da, for å pynte på den måten der? Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg synes. Hvordan skal jeg gjøre det her da? Hvis vi bare gjør sånn her, så burde det bli bra. Den er jo ikke stygg. Egentlig så tror jeg meningen at du skal ha enda mye større hull. Sånn at du liksom kan bare klemme det utover. Oi.
på den måten der. Så bare avslutte med en sånn dot. Sånn tror jeg de egentlig skal se ut. Da er adventsmuffinsene mine ferdig. Det ble litt sånn, det var jo ikke vakre da, men så lenge de smaker digg, så mener jeg at det utseende har ikke noe å si. Men det her er jo adventsmuffins. Det betyr at i dag er det første advent. Hoho, da kan vi spise en muffin. Eller flere. Da er vi ferdig. De ser ganske greie ut. Nå har jeg satt på oppvaskemaskinen, så det bråker litt. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal ta en kjapp smakstest av muffinen vår. Så vi finner en muffins som ser sånn ut. Den er heldigvis ikke rå. Smaker pepperkake. Jeg er ikke så veldig glad i det som er på toppen egentlig, for jeg synes det er veldig søtt. Den er veldig luftig da. God på smak, ikke overdøver noen pepperkakesmak eller noe sånt, så den var faktisk ganske grei. Men jeg er ikke så veldig glad i kaker sånn generelt egentlig. Men jeg får en terningkast 4 av meg. Grunnen til at den ikke får noe høyere karakter enn 4 er fordi kremen oppå der var fryktelig, fryktelig søt. Jeg kunne vurdert å ikke tatt så mye krem. Man kan eventuelt fjerne litt. Ellers så var den god altså. Så kaka i seg selv er den som får 4, men kremen oppå der var ikke noe særlig. Så en idé er å ta mindre krem på alle andre muffins. Men uansett, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi snakkes i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!